Da skal jeg vise deg hvordan dere installerer texture packs i Minecraft. Okay. Først går jeg på Google Chrome. Så søker jeg på her, jeg knipper det. Nå viser jeg hvordan vi installerer Minecraft Home. Så går Minecraft Home with Minecraft Pantly Pack. Tryk på her. Så her, da kommer vi hit. Søker på Create. Så da kommer vi, da får jeg sånne sider, ikke sant? Ja, sånn sier jeg. Her kan det være hvordan det kan se ut. Teknologien kan se ut. Så her trykker på vegetation. Så jeg kan bestemme hvordan ljusen ser ut. Hvordan alt mulig kan se ut. Så bestemmer vi det. Når det kommer et helt ned. Enda. Så tar du det neste. Ja. Jeg vil ha den type dørt. Sånn. Enda. Tar vi den. Sånn ja. Kommer ned hit, så tar det, så create my panty pack. Så ja, trykk på her. Åpner ned, nå stenger jeg den ferdig. Ja, det skal det gjøre litt da. Ja, det er tok feil. Vis i mappe. Vis i mappe. Ok, så går den på Minecraften din. Hva er det som finner da? Ta det, ta det riktig, ja. But where is the texture pack? Nei, jeg må jobbe litt den da. Vis i mappet. Sånn. Ta Minecraften opp sånn. Texture pack, åpne tekst. Fuck, jeg bare finner det. Ja, det hadde jeg ganske at det gikk, så det er %, data, %, programming, tar jeg på Minecraft, tar jeg texture packs, sånn, så gjør jeg, så bare det over sånn, sånn ja, så ga vi accept den. Lukker jeg med, har vi sånn, så lukker bare inn. Så ja. Dette går fint. Det er som om du lager en texture pack. Men det går ikke å få flere typer, vet du. Flere andre sider. Men jeg vil gjerne sende meg en kommentar om hvor jeg kan lage texture pack andre enn av Home of the Panty Pack. Please, gjør det. Da blir jeg glad. Endelig. Ja. Mojang. Da prøvde jeg enda. Jeg trekker tekstbøkket, så har jeg den der. Ferdig. Går meg inn på her. Det ser sånn ikke den der ut. Ja, til samme måte. Sånn. Sånn ser alle blokkene ut. Så det er fint. Så har dørten er laget. Den er jeg fornøyd med.
Ja. Nye geografi? Ja. Ha det. Ta-ta.